arbeidstjenestens gutter fra hele landet har satt sitt preg på Oslo ved den store mønstringen, og de har klart å sette seg i respekt. Oppmarsjen på Karl Johan, da over 1100 AT-gutter paraderte for arbeidstjenestens sjef, general Frølich Hansen, bidro ytterligere til å vekke publikums beundring og begeistring for denne unge og livskraftige organisasjon som hører den nye tid til. Spaden er arbeidstjenestens symbol, og for oss bør den være symbolet på vår sunne og sterke ungdom som er med og bygger og trygger landet. Tjenestens leirkveld i Colosseum ble en minneverdig begivenhet. Brigadefører Gram ønsket velkommen. Guttene selv underholdt med innslag i spøk og alvor. Generalen takket befal og menige for det arbeidet som er utført. I overvær av Nasjonal Samlings fører, minister Aksel Stang, arbeidstjenestens høyeste sjef og høytstående representanter for den tyske forsvarsmakt og arbeidstjeneste og flere av de norske ministre ble den store AT-mønstring avsluttet på Bislett. Minister Stang holdt en ypperlig tale hvor han sterkt understreket arbeidstjenestens store betydning og de gode resultater som allerede var oppnådd. Faneoverlevering. Premieutdeling. Tidens løsen er å finne utveier til større og større selvberging på alle områder, og en meget viktig del av dette arbeidet utføres ved Statens teknologiske institutt. Motor- og bilavdelingen har også fått sitt forsøksarbeid preget av krisesituasjonen. Trinn for trinn ble det bygget opp en formålstjenlig type av gassgeneratorer, samtidig er drevet forsøk med forskjellige vedsorter og stykkstørrelser av veden. Eksperimenteringen er her for så vidt ikke bare en kriseforanstaltning, men gjelder spørsmål som har varig interesse også i normale tider. Fra sandverkstedet ser vi prøver av norsk støpestand. Sandblandemaskin som er fylt med kjernesand. Herfra blir sanden tatt for å stampes opp til en standardprøve. Luftigheten prøves. Styrken prøves i rå tilstand. Trykkapparat for tørket oljesand. Vi leste som unge med harme om Terje Viken og datidens engelske pirater. Bildene er fra Fjerde kirke, hvor Terje Viken er begravet. Bildet av losen er malt av Henrik Ibsen selv. I dag opplever vi Terje Vikens tider igjen i moderne og enda mer grufull virkelighet. 200 norske menn, kvinner og barn fant en bitter død på havets bunn ved senkningene av de norske rutebåter Rikard Litt og Barøy. Et nytt redselsbud om mord på havet nordpå har rukket oss. 60 nye norske menn, kvinner og barn er sendt til bunns av en britisk ubåt med ruteskipet Vesterålen. Uten varsel, uten å gi de ombordværende en eneste sjanse, sendte ubåten sin torpedo mot uvæpnede rutefartøy. Et nytt, ærefullt blad er føyet til den britiske marines laurbærkrans. Fra alle kanter av landet får vi melding om at sukkerroehøsten ser ut til å bli stor. Man antar at vi blir bortimot 4000 kilo på målet. Sukkerbetedyrkingen har ikke vært stor her i landet, men i år er det ganske store arealer.
Drammensdistriktene har de største sammenhengende arealer, det største på 53,5 mål. De fleste sukkerbeter går til kaffeerstatning, og gårdene rundt om har kontrakter med kaffeerstatningsfabrikker. Arbeidet på våre jernbaner skrider raskt frem. Nordlandsbanen åpnet helt til Elsfjord, og arbeidet på Sørlandsbanen nærmer seg sin fullførelse. Vi ser den store broen over Hundsdalen, en pendelbro med 3 spenn. Sørlandsbanen knytter Øst- og Vestland nærmere sammen, den gir store eksportmuligheter for de sørlandske fiskerier, og den turistmessige betydning heller ikke den minste. En ny og interessant landsdel åpnes, ny vekst til norsk næringsliv settes i sving. Overalt langs hele linjen arbeides det med tunnelsprengninger, brobygning og legninger av jernbaneskinner. Ved Heggbostadtunnelen 700 mann i arbeidet fordelt på 3 skift. Tunnelen på 8450 meter og kommer ut ved Snartemo. Norsk Husbonad har avholdt en konkurranse i vår om hensiktsmessige og rimelige møbler passende til krigsherjede hjem. En del av de premierte og innkjøpte møblementer nå utført, og en utstilling av disse ting åpnet i Kunstnernes hus. Utstillingen omfatter møblementer beregnet både for lands- og byhjem. Man har forsøkt å finne fram så meget som mulig til den gamle norske møbeltype, men modernisert i detaljene. De fleste møblene også meget praktiske til et lite hjem. På Sørlandet hummerfiske begynt. Ennå ikke kommet riktig fart i det, men de første optimistiske fiskere har klart å bringe noenlunde bra fangst inn til de forskjellige sørlandsbyer, først og fremst inn til Mandal. Odd hjemførte sitt 12. mesterskap med overraskende 1-0-seier over Ørn i finalekampen om årets norgesmesterskap i fotball. Selv om imidlertid selve resultatet blir å innregistrere som sensasjon, forløp matchen spillemessig sett noenlunde efter oppskriften. Ørn viste seg å være så vidt overlegen i banespillet som man hadde ventet, men det målene som teller, og det ble Odd som fikk kampens eneste og dermed sikret seg mesterskapet. Spillemessig lå Ørn atskillig over. Laget hadde nok sine mellom 70–80% av banespillet. Selv om altså Ørn lå stort over i banespill, kan man ikke si at Odds seier var ufortjent. Odd spilte som så mange av de før så berømte Odd-lag på defensiv taktikk, og som så mange ganger før lyktes det å få seieren med bare 1 scoring.